Oh my God. It's me. Kim Possible. Nei da. Hallo og velkommen tilbake til min kanal. Så dette er sykt rart egentlig, men det er egentlig bare rart å si det høyt i det hele tatt. Men dette her er meg på septemberutgaven av Elle Norge. Og det er liksom bare så rart å ta på meg selv. Jeg kan ikke tro det, liksom. Men ja. Inni bladet finner du også en artikkel om meg. Og denne artikkelen handler egentlig om det faktum at jeg er 17 år og jobber som modell, og jeg er også født i feil kropp. Og det er kanskje noe noen vet, men sikkert ikke alle, jeg vet ikke helt. Men ja, så her er det en artikkel om det. Og så den fortsetter liksom her. Her kommer det en editorial som også er med meg. Med forskjellige bilder om høstmot og sånne ting. Så dette her selges i de fleste butikker. Det er ute en måned. Check it out hvis du vil.